heter Adrian, 20 år og studerer eiendomsmegling på BI. Jeg vil ha den kombinasjonen av både kunne snakke med folk og sitte på et kontor. Det beste med studiet så langt har vært å flytte til en ny by, fått mange nye fine venner, flinke forelesere og fantastiske fasiliteter her på BI.